under hans kick, startreaksjonen under hans kick, oppgangen, og ikke 5 meter svømming. Og Katarina kommer opp litt foran Ingrid, men normalt har Ingrid vært klassisk til svømmen av dyr. Ingenting er noe av normal, så her går vi om en døde. Det er vanskelig vinkel for å spike, men det ser ut utenfor som det er Ingrid som kjører dette løpet. Ja, men en kanslige føring og tar vel gullet her, ikke overraskende. Ingrid snitt er et vanskelig svømmeklubb.